Kunne du tenkt deg å være med på Fire stjerners middag? Jeg tror ikke helt det ville funka for meg. Jeg mener, jeg er jo åpenbart glad i mat, men jeg er også glad i matro, liksom. Jeg er ikke så glad i å snakke når jeg spiser. Jeg vil heller lese eller se på Simpsons. Og jeg tror ikke det tar seg så godt ut på TV, egentlig. Pluss at jeg blir jævlig selvbevisst når jeg spiser. Så jeg kan like gjerne ha et kamera i trynet når jeg sitter på dass som når jeg sitter og spiser. Det blir like ubehagelig å se på. Pluss at og dessuten får du vel ikke velge gjestene dine heller. Så jeg plutselig blir plassert på samme bord som Valgjerd Svarstad Haugland eller Gerd Lie Valla. Det kan bli en del ukomfortabel stillhet der. Men hvem ville vært drømmegjesten din, da? Hvis jeg først måtte være med, så tror jeg jeg ville prøvd å gjort verden til en bedre plass med min opptreden. Så mine gjester, det ville vært Rimi Hagen, Siv Jensen og Kjell Inge Røkke. Og da ville jeg servert min spesialitet, som er Grandiosa med rottegift.